Hei, hei. Så i dag så har jeg lyst til å snakke litt om spill. Ikke brettspill. Brettspill er slike spill som Ludo og sjakk og lignende. I dag skal vi snakke om dataspill og kanskje litt mobilspill og lignende. Så det her er en Gameboy, og når jeg var liten, så pleide jeg å spille masse Gameboy. Jeg hadde den første, den som er litt tykkere, og så er den litt eldre. Den som kom før denne. Så, når jeg var liten, så spilte jeg da masse Pokémon, og på Super Nintendo, de som har de grå kontrollene, der spilte jeg masse Super Mario, Donkey Kong, og litt grann Mega Man, og lignende. Men jeg var veldig, veldig glad i Gameboy. Jeg har også de nyere modellene som 3DS, og den spilte jeg masse Monster Hunter på. Monster Hunter Generations og 4, mener jeg å huske det var. Det er en veldig, veldig fin maskin. Spilte masse, en hel sommer spilte jeg masse Monster Hunter på denne. Den pekepinnen, på en måte. Jeg vet faktisk ikke hva det heter på norsk. Den her, den er litt sånn løs. Ser du det? Den faller veldig lett ut, så jeg må passe litt på at jeg ikke mister den. Så, når jeg da i litt senere tid, rundt ungdomsskolen, så begynte jeg å spille veldig mye på data, altså på PC-skjerm, med tastatur og mus. Og da spilte jeg veldig mye. Først var det noe som heter RuneScape, som var i browser. Og etter det så ble det World of Warcraft, og litt Counter-Strike var det også. Så det hadde jeg det veldig gøy med, for jeg spilte med venner, og det var gode tider, egentlig. Litt senere så skaffet jeg meg Xbox-kontroller, men ikke for Xbox. Jeg brukte Xbox-kontroller i stedet for mus når det kommer til de nye Monster Hunter-spillene, og litt andre spill også på Steam. Så jeg spiller på Steam, på PC, med den her. Jeg har også en konsol som er i stedet det folk spiller på, ofte, i stedet for PC. Og det er litt støvete. Jeg bare fjerner støv. Så her. Fjerner støv. Da ser dere at jeg ikke spiller ofte på den her. Så jeg har PlayStation 5, men jeg har ikke spilt på 3 måneder, tror jeg. For jeg spiller ofte på PC i stedet. Så de spillene som jeg har likt å spille mest i det siste, er for det meste på PC. Sånn, kanskje 90% på PC. Jeg har lurt på litt grann, bare sånn, skal jeg begynne å bruke 3DS'en igjen?
Men så har jeg ikke bestemt meg helt for om jeg skal gjøre det. Men det er jo alltid, jeg liker veldig godt å bruke kontroller, så i de spillene som jeg kan bruke kontroller i, så velger jeg som vanlig å gå for kontroller overfor mus og tastatur. Selv i noen skytespill, sånn som jeg nevnte tidligere, jeg har spilt Remnant 2, og det krever litt mer treffsikkerhet og litt kjappere reaksjoner. Det er noen skytespill med våpen må være veldig kjapp. Og liksom, ting kommer veldig fort rundt, og du må bare skynde deg og se på den. Og det er litt vanskelig med kontroller. Men i noen skytespill så har jeg brukt kontroller, sånn som Borderlands. Da har jeg brukt kontroller 2-3 ganger, kanskje. Men i de fleste skytespill så pleier jeg å like mus og tastatur. Så det her var litt om de forskjellige spillmaskinene jeg har hatt, og litt om hva jeg har spilt og lignende. Jeg håper du synes det her var gøy, og så ses vi i neste. Ha det bra.